Halla folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Og i dag så skal vi unboxe Munchpack. Så hvis ikke dere vet hva det så det da en pakke som basically inneholder godteri, godis, chips, whatsoever fra overalt i verden. Fra hele verden, ass. Fra hele verden, ass. Og ja, jeg har fått den gratis mot å lage en video, og det vil jeg veldig gjerne gjøre, for det har jeg gjort mange ganger tidligere. Så tusen takk til Munchpack. Jeg kommer forresten til å linke en link under der. Hvis dere har lyst på noen rabatter av deres første Munchpack, så kan dere gå til den linken der. Det vel munchpack.com/minspetta, hvis ikke dere har helt feil. Men samme søren, det ligger under. Når du åpner din egen Munchpack, så får du også et håndskrevet kort, eller det jo ikke håndskrevet, men det signert fra den som har pakket din Munchpack, derfor det håndpakket. Og det Roxana, som har pakket våres pakke. Takk for det. Bare nå åpner så ser vi mye rart. Det første som i pakken her, som jeg ikke kommer til å smake på nå, te. Jeg tror det den samme teen som det egentlig selges i... Ja, det virker, den heter altså... Forest Fruits, og det... World of Fruit, Forest Fruit. Jeg tror det akkurat sånn samme te som i Norge, så den tror jeg... Men egentlig litt rart å få med det sånn godis... Det andre gang jeg får te nå, ass. Box. Andre gang jeg får te nå. Ja, den pleier faktisk å være veldig god, hvis det det samme som de andre selger her. Men står det noe spesielt sted hvor den fra? Austria, det Østerrike. Østerrike? Te fra Østerrike, faktisk. Ja. Så tenkte jeg at vi kunne begynne med den her, og smake på den her. Dette en form for type kjeks med noe innhold i. Jeg tror jeg har smakt på den her før. Det Happy Co Creamy Waffles. Det vafler altså på en måte. Russland, altså. Vafler fra Russland. Russiske vafler. Men det som at det her å ligge i postkassa mi med sånn 40 grader ute, når jeg fikk det, så kan jeg at noe av det litt smeltet og sånt. Tror du de håndlaget fra Putin, eller? Jeg hadde håpet at Putin hadde håndlaget dem, ass. Skal vi smake på dem, da? De veldig kryssete. Hva faen det her? Hva inni dem, da? Det der skal nok ikke være så seig når du får dem, tror jeg. Det står bildet av mikrom i 10 sek. Skal vi seriøst ha dem i mikrom i 10 sekunder først, kanskje? Ja. Ja, bildet av mikrom der. 10 sekunder i mikroen, wow, det utgjør stor forskjell. Det gjør det, det varmer sikkert litt opp. Men det smakte som en karamell på en måte, som var veldig seig. Smakte som belgisk vaffel, bare mye mer krystete, egentlig. Jeg synes ikke det var noe god, ja. Likte du? Nei, jeg spiser på hele tiden, sånn Jeg synes ikke det var noe god, så den skal jeg rate... Eller den var ok da. Den får 5 av 10. Nei, av meg så får det få terningkast 3. Det ikke noe terningkast. Det opp til 10. Av meg så får du få en 3 av 10, altså. 3 av 10, ok. Jeg jo glad i rap, og det her rett og slett rap-snacks fra USA. Og det han Fetty Wap, Trap Queen, har han en låt som heter, som veldig kjent, 500 millioner avspillinger. De fleste har sikkert hørt den, han mangler et øye, så det folk kjenner sikkert igjen han. Og hva inneholder det? Det faktisk honning og jalapeno. Det uttales jalapeno, har jeg hørt egentlig, men jeg sier jalapeno, ja. Den tror jeg ikke noe god, men den fra USA da. Skal vi prøve den da? Lukter ikke så ille. Nei. Kan hende at de gode da. Det var en liten pose da. Jeg veldig glad i potetgull og sånt. Det 150 kalorier i denne her. Det var ikke så ille som jeg trodde. Men det var ikke dritgodt heller. Det var alt for søtt. Nå sparket den jalapenoen inn nå. Gud av meg, det ble faen meg sterkt, ja. Æsj. Det var ikke noe. Nei, den får en 3 av 10 hos meg. Ja, 3 av 10. Det for Kina, faktisk. Det noe sånn der du kan leke med, virket det rett og slett ut som. Sour candy dough, altså dough jo deig. Jeg skal ha den blå. Nei, da tar jeg gul, ja. Den her lukta det veldig blåbær av. Hva faen det gule? Det sikkert sitron. Du ser her, det nesten som sånn modellkit. En modellkit? Det åt jeg i barnehagen når jeg var liten. Og derfor det blitt sånn som det Dritkrystet, det minner meg om sånn. Det minner om modellkit, altså. Ja. Det var ekkel konsistens, altså. Men konsistensen var ordentlig sånn fæl, altså. Nei. Ja. Nei. Vi faen 1 av 10 der, da. Ja. Den konsistensen, da.
1 av 10. Det her skal liksom være svære bananer som er fra Mexico. Men jeg lurer på om de er smeltet eller ikke, eller om det faktisk skal være sånn. Nei, den står faktisk der, den skal være flate. Du skal faktisk brette dem selv. Jeg trodde faktisk de hadde smeltet i potten, for det var så veldig varmt ute. Ja. Fra Mexico, altså. Ja. Ja, det er litt artig med sånn munchpack. Hvor ofte er det du et godteri fra Mexico, nesten? Det er i munchpacken der. Så bare bruk munchpack.com/mitt beste, altså. Se her da. Den er det sånn egen. Skal du lage en egen... Hvordan gjør vi dette her? Jeg står bak her da. Så jeg får av papir her. Vi tar av den, og så bretter vi den sånn. Og så klemmer vi den sammen sånn. Faen, og papiret sitter fast i kjærligheten. Eller... Se her er sukkerlaka. Så tar vi den opp sånn, og så legger vi den bak sånn. Så skal du brette den sånn. Der er min, altså. Men jeg bryr meg ikke så mye om hvordan det ser ut. Jeg skal bare smake litt på det. Men dette her er sukkerlaka, det kjente jeg med en gang. Dette her er bare smeltet sukker, altså. Så ser den sånn ut. Det her skal være banansmak. Bare smeltet sukker, altså. Å, fy faen. Det er ikke fast i denne, altså. Smaker ikke akkurat banan, men... Jo. Det smaker som banansmak som du fikk av tannlegen før. Faen meg den her, da. Så god da. Nei, det er alt for søtt. Altså, det er alt for klissete. Det er ikke tilfellig at det her smaker som banan du fikk hos tannlegen, altså. For at det her gjør så du må til tannlegen også. Veldig søtt. Men det er veldig sur også. Dette ble for søtt og klissete for meg, altså. Så her får nok en 3 av 10 for min del, i hvert fall. Det var jeg... Nei, jeg vil brøtte mye. Den er helt grei, men den får ikke så veldig høy karakter, for alt for søt. Og blir for surt. Det gir den sure smaken gir seg ikke, så den får en 5 av 10. Potetgull fra India, som da skal selvfølgelig smake tikka masala, er det det du står? Ja, masala i hvert fall. Jeg vet ikke om tikka masala og masala er 2 forskjellige ting. Det vet jeg ikke. Masala betyr sikkert et eller annet på indisk. Det skal være spicy, står det også, hos bildet av noe chili selvfølgelig. Jeg er veldig glad i tikka masala og kylling og ris, veldig godt da. Men om potetgull er godt, det er Lay's da. Lay's er et veldig internasjonalt kjent merke. Den svære der, vet du. Det var rart. Det var jævlig rart. Du merker chilien, altså. Ja, og du merker tikka masala-smaken også. Men det var bare merkelig å ha tikka masala potetgull. Det var en dårlig kombo. Sikkert populært i India. Det er jo Lay's som laget det, og Lay's er jo laget veldig mye bra potetgull. Men chilien sparker også, altså. Den gjør det. Den sparker litt sjukt. Nei, den var ikke noe god. Jeg elsker potetgull, det er bare spicen og alt ødelegger. Så den får en 2 av 10. På 4 av 10 av meg faktisk. 4 av 10. Så går vi over til Cranky. Den er fra Mexico. Den tror jeg ligner på noen kjeksgreier, ass. Den ser litt sånn søt ut. Men sist jeg fikk munchpack, så sto det ikke hvor den var fra på sånn her. Så det er litt nice. Visste du ikke hvor ting var fra da, eller? Nei. Cornflakes med sjokolade på. Hvor grei den er. Det var veldig sprø. Sjokoladen var det det? Ja, jeg som er vant med norsk sjokolade, som kanskje er en av verdens beste, det ser vi jo på disse taste-testene som amerikanere og sånn gjør. Den sjokoladen der var ræva i forhold. Det var ikke bra sjokolade. Det var dårlig sjokolade, ass. 3 av 10. Ja. Sjokoladen ødelegger alt. 3 av 10, det kunne vært godt med god sjokolade rundt det der. Det kunne vært digg faktisk. Men det minnet det smakte litt som cornflakes. Ja. Det er fra Sør-Korea. Det er en liten boks som det ser ut som det skal være noen sure dropser i eller noe sånt. Ja, det ser ut som det er surt i hvert fall. Ja, for hydelig til det. Og det er når en og en drops er pakket inn nå, hver for seg, så er det ofte sånn surt pulver på dem. Det vet jeg fra da jeg drev og testet godteri selv. Det virker ikke som det er surt pulver på dem, men innvendig tipper jeg. Prøv da. Det er eple i hvert fall, og det blir gjerne surt. Det ble surere, men det er ikke sånn. Jeg reagerer veldig på surt godteri. Jeg er ikke noe glad i det.
Men det var ikke godt heller. Det var ikke noe god smak, altså. 2 av 10 av meg, altså. Ja, 2 av 10. Så går vi over til den her. Det er faktisk, ser ut som det er noe tyggis eller noe sånt fra Taiwan. Spør du meg, noe sånn, hva heter det? Blåappelsin egentlig? Ja. Eller grepfrukt? Jeg er ikke glad i blåappelsinsmaken, altså. Ja. Men Taiwan? Karamell-lignende, tror jeg. Ja. Jeg tror faktisk ikke det er tyggis. Jeg tror kanskje det er noe karamellgreier, ja. Alt her føler jeg har vært sånn sukkerbomber, altså. Alt hva jeg etter er bare matt sukker. Det var blanding av karamell og tyggis, nesten. Jæskelig rart det var. Merkelig konsistens. Men smaken var egentlig ikke så verst. Det smakte ikke blodappelsin i hvert fall. Ja. Det ga litt konsistens. Smaker nesten sånn det lukter av blomster. Nei, det er grepfrukt. Jeg tror det er grepfrukt. Grepfrukt. Men jeg tenkte meg på... Det likte meg veldig om tyggis. Og karamell. Merkelig ja, altså det er begge to igjen. Det er veldig seig tyggis. Det er jo tyggis, og det er karamell. Det er tyggis. Nei, det er karamell. Jeg greide å svelge den helt, så da, hvis det var tyggis, så var det dårlig tyggis. Nei, jeg klarer ikke å svelge den her. Klarer du ikke å svelge den? Nei. Det er jo, jeg tygde den jo ihjel, ja. Det går til crackers fra Tyrkia, ass. Hva står det der da? Hvordan crackers er det? Cheese crackers? Salt cheese. Nå kanskje vi får noe godt som vi kan få over 5. Jeg er ikke så glad i sånn ostesmak, men ja. Men det er dønn ærlig fra Tyrkia. Tyrkia? Er det fra Tyrkia? Se på det her, ja. Rasla bort. Fy faen, det henger jo ikke sammen. Ja, det er Ritz. Egentlig. Akkurat som Ritz. Akkurat samme konsistens og smak og alt, altså. Denne likte jeg veldig godt. Ritz er digg, altså. Skal jeg kjøpe en pakke med Ritz til deg? Ja, med ost oppe. Det er godt, da. Ja, denne får en 7 av 10, altså. Han får en 8 av 10. Men det smaker akkurat som Ritz, som sagt. Siste som er igjen i den pakka her, er Nutella. Med sånne der, ligner egentlig på dem som du får i Kinderegg-ish. Nei, ikke Kinderegg. Som du får i Kinderkalender. Nutella Be Ready heter det, og det er fra Polen. Fra Polen, faktisk. Men det, hva heter det? Det ser ut som sånne krokodiller. Jeg tror kanskje det kan bli dagens beste. Hvis ikke så blir kjeksen det. Gud av meg. De ser svære ut da. De er svære. De er jo ordentlig store. Det er litt size på dette her, altså. Nyjobba. Gikk ut på dato i januar, men det går greit. Jeg kødda. Ser ut som en baguette. Da tar vi en bit her da. Det ble litt for mye. Det ble litt for mye litt for mye sjokopålegg inni. Jeg er helt enig. Hadde du minsket mengden Nutella, så hadde det vært mye bedre med en gang. Før jeg tatt og åpnet for dere? Nei, kanskje ikke. Jeg føler at det var bare en bombe med Nutella som eksploderte kjeften på meg, altså. Hvis du ser det her. Hvis du ser det her, så er det dritmye sjokolade i den. Det var veldig søtt og sprøtt og godt. Nei, jeg klarer ikke mer. Jeg blir faktisk kvalm. Men den får en 6 av 10. 8 av 10 får den av meg. Og hadde den hatt mindre Nutella, så hadde den fått 9 av 10. Ja, det hadde skårt mye høyere som jeg hadde vært hatt litt mindre. Men det vil jo si det at på førsteplassen kommer til da Nutellaen og den kjeksen. Sisteplass kommer vel til den her. Det var altså Tyrkia og Polen som stakk av med seieren her, altså. Det var altså dagens video. Du må huske å sjekke ut Pandaren på YouTuben. Linker der nede. Og så like videoen. Du må huske å like videoen så liker den. Uansett, folkens, vi snakkes i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt. Ha det. And now I know my heart is a gold.